I denne videoen skal vi se på hva er forskjellen på marginalsannsynlighet og betinget sannsynlighet. Vi skal først lage et lovlig tovariabel-eksempel. Så skal vi lage marginal sannsynlighet i tabellen. Så skal vi lage betinget sannsynlighet ved å ta ut en bit av tabellen og så renormalisere den. Slik at den til igjen. Vi skal se på betinget sannsynlighet ved formel. Og Grann på notasjon. Det kan være en fordel å se videoen om notasjon i statistikk først. Fordi jeg bruker en Det har litt å si hva slags notasjon man bruker. Sånn at man skjønner det lettere. Så det, de to tingene vi skal se på, er da altså forskjellen på marginalsannsynlighet. Så du kan skrive slik Sannsynlighetsfordelingen til variabelen X. Og betinget sannsynlighet, som du da gjerne kan skrive slik. Fordelingen til X under forutsetning av at Y er lik 2. Så hva er Y her? På en måte hva som helst. Så jeg kommer tilbake til det. Vi trenger litt plass for å lage et ordentlig eksempel. Så nå skal vi lage to variable eksempler. Vi skal gjøre et diskret tilfelle. Så vi skriver opp denne her i en tabell. Vi har X-en i den ene halvdelen av tabellen. Så har vi Y-en i den andre halvdelen. Halvdel og halvdel i radene og kolonnene. Her kommer vi til å ha sannsynlighetene. Så hvis vi nå finner på at Par Hva kan X bli? La oss si X kan bli 2, og X kan bli 3. Så nøyer vi oss med det. La oss si Y kan bli 0, 1 og 2. Ja, det er fint nok. Så trenger vi da her å putte sannsynligheten for at det foregår. Ja, sannsynligheten må være mindre enn 1, større enn 0. Den kan være 0 òg, egentlig. La oss ta en syvendel. En syvendel er et fint tall. Kan vi ta to syvendel her Kan vi ta én syvendel der Men nå må vi være litt forsiktig for at, for, for at dette skal være lov. Så må jo sannsynligheten for at vi havner her, pluss her, pluss her, pluss her, pluss her, pluss her, her, være lik én. Vi kan ikke havne utenfor, for dette er liksom hele verden vår. Så hvis vi nå havner her, så betyr det at Y er lik én, og X er lik to. Så vi trekker både Y og X samtidig når vi velger en av disse seks rutene. Så vi må summere til én. Vi har allerede brukt opp fire av syvendelene våre. Kanskje vi skal gå for en fjortendel, da. Og så ja, en syvendel til. Det bør vel bli bra. Hvor mye har vi igjen nå? En, to, tre syvendeler? Fire-fem syvendeler? Da har vi igjen to syvendeler, som er det samme som fire fjortendeler, minus én fjortendel. Tre fjortendeler har vi igjen til denne ruta. Så nå har vi laget en simultanfordeling. F x, y av x, y. Det neste er å prøve å lage fra denne her de marginale og de betingede sannsynlighetsfordelingene. Det første vi gjør, er at vi tar og summerer opp i hver sin retning. denne tabellen her. La oss summere opp bortover her. Da får vi tre syvendeler, to syvendeler og fire fjortendeler, som er kjent som to syvendeler. Og summen av disse tre blir også én. Fordi vi har jo bare summert først to og to, og så legger sammen. Så summen av disse tre vil være sammen, samme som summen av disse seks. Så hva er dette her? Vel, hva kan x være her? X kan være hva som helst. Så her har vi FY Fordelingen til variabelen Y. For jeg har summert opp alle de potensielle X-verdiene. Hvordan skriver vi Jeg har summert opp alle mulige X-verdier? Da kan vi skrive integral. Integral leser vi innimellom som sum. Så tar vi denne simultane sannsynlighetsfordelingen, som er den her. Og så skal vi summere opp Denne. Og hva er det vi skal summere opp? X-verdiene. Så her ser vi den marginale fordelingen til Y. Dette er det vi kaller den marginale. Den er, Vi tar den totale fordelingen. Og så summerer vi opp over alle x-ene, integrerer bort x-en, slik at vi sitter igjen med bare y-en. Det er det vi har gjort her. Vi har integrert bortover alle de forskjellige x-verdiene her. Og så sitter vi kun igjen med Her er y lik 0, her er y lik 1, og her er y lik 2. Hvis du skal skrive dette her på den diskré måten, så ville du skrevet summen over x. f-en. X,y av x,y er lik fy av y. Så i det diskrete tilfellet jeg, for å skrive integral dx, så skriver man egentlig summen over alle x-ene. Så vi summerer bort x-ene. Hva får vi da her? Her kan det være et bra tidspunkt å pause videoen og prøve å gjøre det tilsvarende i denne retningen før vi fortsetter. Hvis vi nå summerer nedover her To fjortendeler, to fjortendeler, en fjortendel blir fem fjortendeler. Tre pluss seks er ni fjortendeler. Og det her summerer fortsatt til 14 fjortendeler, som er én. Hva har vi summert bort nå? Nå har vi summert over alle de forskjellige y-verdiene. Over y lik null, over y lik 1, over y lik to. Så det vi har gjort nå Vi har tatt integralet av den kombinerte. Og så har vi integrert bort Y. Så vi integrerer Dy, og da sitter vi igjen med Fx. Og det kan vi se her i tabellen. Her har vi nå sannsynlighetsfordelingen. Den marginale til X, fordi sannsynligheten for at X er lik 2, den er 5 fjortendeler. Sannsynligheten for at X er lik 3, den er 9 fjortendeler. Hva slags tall er det naturlig å skrive her? Vel, hvis jeg summerer sammen disse, får jeg én. Hvis jeg summerer sammen disse, får jeg én. Så her er det naturlig å skrive én. Men det som blir én her, det er å integrere bort begge to. Hvis du tar en simultane sannsynlighetsfordeling og integrerer over hele greia, så må du jo få én. Ellers så hadde den ikke vært lovlig. Så der har vi de marginale for x og y. Men hva med de betingede? Hvordan ser de ut? F.eks. kan vi skrive fx når y er lik Vi får velge en y-verdi som gir mening, da, så la oss ta y lik 1. Y lik 1 er fin. Hvordan ser den ut her? Vel, den ser jo på en måte ut som en syvendel for at x er lik 2, og en syvendel for at x er lik 3. Det er det som står i tabellen her. En syvendel, en syvendel, x er lik 2, x er lik lik Men dette er jo ikke en lovlig fordeling. For hvis vi summerer sammen disse to her, så får vi bare to syvendeler. Hm Hva om vi istedenfor hadde tatt den følgende? da? Hva om vi hadde tatt X, to, tre, og så tatt én igjen? Da har vi bare ganget begge to med sju. Og det er forholdet mellom de som er rett. Men én funker heller ikke, fordi det summerer til to. Men hvis vi nå tar Hva da? En halv. Da er summen av disse to én. Så f x gitt y lik én. Av X. Den er lik. for X er lik to, så får vi en halv. For X er lik tre, så får vi også en halv. Så Det som er viktig, her er jo at vi får ifølge denne tabellen her, hvis Y er lik én Hvis vi vet at Y er lik én, så får vi disse to like ofte. Vi får disse to like ofte. Og hvis vi får to forskjellige like ofte, Altså sånn som det står her, én syvendel, én syvendel Ja, da må vi få hver av dem halvparten av tiden. Og dette kalles ofte å renormalisere. For her sier vi 'ja, jeg vet forholdet mellom dem'. Det er et én-til-én-forhold. Og så renormaliserer jeg, slik at de summerer til én etterpå. Men kan vi regne ut dette på en annen måte? Denne her. Altså legge et ark oppå her, og spørre oss Ok, så vi snakker om f x gitt y er lik 1. Hvordan var det vi hadde? Hadde ikke vi en formel for det? Jo, det var en sånn brøk, og så under her så var det noe med um, Oppå her så var det 'den simultane'. Og under her så var det hva? Da var det fy. Fy av hva? 'Fy av y'? spørsmålstegn. Skal det her være en liten 'y'? Gir dette mening? Vel, det er ikke noen y-er på venstresiden. Det er en y1 her, så lille y som vi har i formelen, er her et ett-tall. Så da kan vi ikke ha noen små y-er på venstresiden. Vi kan ikke ha den, og vi kan ikke ha den. Så her må vi også ha det ett-tallet. Så her står det da altså et ett-tall. Og hva er det? Vel, oppå her f x, y av x og 1. Det er den raden bortover der. La oss bare skrive opp raden. 7-en 7-en Hva skal stå under her? Under her skal stå marginalfordelingen av y. La oss dra arket litt bortover og se hva den var. Marginalfordelingen til y. Av Så sannsynligheten for å trekke én, som er det som står her Sannsynligheten for å trekke én, den var to sjuendeler. Så da må vi nesten dele på to sjuendeler. Og da får vi en halv en halv. Så det der er da X lik 2, og det der er X lik 3. Sånn kan vi regne det ut fra den formelen her. La oss ta og skrive den formelen her på en annen måte òg, som kanskje er mer kjent. Sannsynligheten for at store X er lik lille X, og Enten et Å-tegn eller en sånn en. Store Y er lik én. Delt på. Sannsynligheten for at store Y er lik én. Og da er det fint å ta en titt tilbake der og se at dette her stemmer med den tabellen vi hadde. Det kommer ikke jeg til å gjøre nå, men du må gjerne gjøre det. Så det er bare en omskrivning av det her. Jeg har lyst til å ta et eksempel til, bare så vi skal ha sett det. For dette her er veldig viktig. Så betinget sannsynlighet. Det var det vi snakket om nettopp også. Hvordan konstruerer vi denne F? Nå har jeg lyst til å ta Y, og så har jeg lyst til å betinge på X er lik 3. Dette må være en funksjon av y, fordi vi vet jo hva x er. Det er det vi har betinget på. Dette her er da sannsynligheten for at y er lik lille y, og at x Så her er det en stor x, er lik tre Treeren tar plassen til lille x. Delt på. Sannsynligheten for at Y For at X er lik 3. Så blir dette? Vel, denne her Y lik hva som helst, altså hele raden til Y. Og X lik 3. Det blir den raden nedover der. Så det blir to over sju én over sju, tre over 14. Så dette her er da sannsynlighetene, og y-verdiene er null, én, to. Dette er riktignok en litt utradisjonell måte å skrive funksjoner på, men det er den enkleste måten å gjøre det akkurat nå. Del på sannsynligheten for at x liker tre, som vi finner her i marginalfordelingen som er 9 over 14. Hvordan fant vi 9 over 14 når vi regnet ut marginalfordelingen? Vel, vi summerte sammen disse her. Så vi summerte sammen disse her, og så deler vi på den summen. Og det er nøyaktig det samme som det vi gjorde når vi renormaliserte. Og da får vi følgende tabell. Y har verdiene 0, 1, eller 2. Og Her får vi to syvendeler ganger 14 nydeler. Fordi vi deler på ni fjortendeler. Vi får én syvendel ganger 14 nydeler. Og her får vi tre fjortendeler ganger 14 nydeler. Og dette kan vi regne ut. La oss bare ta en rask oppsummering av forskjellen på marginal og betinget. I denne tabellen her, så var de marginale sannsynlighetene det var når vi integrerte ut en av de to variablene. Det sier når vi summerte. Mens den betingede sannsynligheten det var når vi valgte ut en kolonne og så renormaliserte. Passte på at summen ble én. Hvis vi betinger på Y er lik én, så velger vi ut den denne raden her. Og så justerer vi sånn at det summerer til 1. Hvis vi vil ha marginalfordeling til X, så summerer vi bort alle Y-ene. Takk for det.